Hei, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er en sånn matinnkjøpsvideo, men med litt sånn små tips til hvordan man kan spare litt penger på handlinga. Jeg begynner med Meny. Vi var og handlet på Meny på Mossporten. Jeg jobber jo på Meny på Høyda, men i hvert fall på Meny nå så er det Kronesmarked, så der slang vi innom der for å sjekke om vi fant litt bra med tilbud, og det gjorde vi. Det første var den smårett og topping bacon pakka her. Den var på Kronesmarked til 30 kroner, men vi fant en som var satt ned på grunn av dato. Den går ut 8. og i dag er det 5. mener jeg. Sånn at vi har 3 dager på oss, ellers så kan vi fryse ned, og da holder den jo lenge i fryseren. Så da fikk vi den for 15 kroner. De hadde servelat fra Gilde til 20 kroner. Det er en veldig bra pris, og den går ut i slutten av januar. Så var det 10 kroner for tagliatelle fullkorn fra fersk ferdig. Veldig bra, den her holder helt ut i slutten av, slutten av februar, så den har vi god tid på. Så var den her satt ned på grunn av dato, den går også ut 8. Så enten så passer vi på at vi spiser den i de neste par dagene, altså den her holder etter 8. og det er ikke noe problem. Eller så fryser vi ned og tar den opp da når vi trenger mer pålegg. Så kjøpte vi selskapsdressing, det var fordi vi trengte den, ikke nødvendigvis fordi at den var på tilbud, men den koster da 21 kroner, noe som ikke er så veldig gæren pris. Til 10 kroner så fikk vi denne smørosten fra Appetina. Det er hvitløk og urter, veldig greit. Sånne ting er veldig kjekt å ha fordi Pia tar det med seg på jobben og lar det stå på jobben. Til 20 kroner så kjøpte vi den her, det er fersk og ferdig pasta, tortellini fylt med ricotta og spinat. Den tenkte vi at vi skulle ha til lunsj i dag. Og så til nedprisning, 20 kroner, så kjøpte vi også tortellini med tomatsaus. Det her er fra Meny, altså selvfølgelig er det fra Meny, men det er sånne våre raske, ferdige middager er det. Så den her tar vi bare i mikroen, og så, ellers kan du varme den i kjele, og så er den ferdig. Og den koster 20 kroner. Et annet lite tips kommer i form av den kalenderen her. Nå er det en del butikker som har sånne kalendere i kassene, og det er det bare å ta med seg, så hvis du trenger en, for eksempel en aktivitetskalender til barna for å huske på når det er fotballtrening eller håndballtrening eller bueskyttetrening eller hva det nå enn måtte være, og hvis du vil ha en ekstra liten sånn kalender til det og ikke har lyst til å bruke så mye penger på det, ta med deg en sånn i kassa på Meny, så koster den ingenting. Neste butikken vi var på Spar, og der kjøpte vi det her. For det første så kjøpte vi 2 av favorittyoghurten min. Det her er, jeg har snakket om det her litt før, og det er mye billigere hvis du kjøper den store pakka av den type yoghurten her. Men de hadde bare de små på Spar, og jeg vil gjerne ha det sånn at jeg kan komme litt tilbake til rutinen med å spise mellommåltider og sånne ting igjen. Så kjøpte jeg en pakke med rundstykker. Det er nytt år, og jeg skal virkelig gå inn for å skjerpe meg. Så nå har jeg kjøpt grove rundstykker. Det var 10 kroner for rislunch, så vi kjøpte bare 4 stykker som vi kan ha til snacks eller mellommåltid. Så skulle vi ha litt grønnsaker til middagen i dag, som er kyllingsalat, eller pastasalat, eller hva du vil kalle det. Når du har et first price tilbud, eller et first price alternativ, så er det like greit å kjøpe det. Det er ikke dårligere kvalitet på det eller noe sånt nå, og det er mye billigere, så vi kjøper som regel first price cherrytomatene. Så er det bare paprika og salat. De hadde fiskegrateng til 10 kroner, så vi kjøpte 2 av den som vi bare kaster i fryseren og har til middager. Karbonader av kylling og kalkun. Da kommer det bare i en sånn 2 pakk, sånne små pakker som det her. De kostet også 10 kroner. Det gjorde også disse 2 pakkene med kjøttpølse av kylling og kalkun. Og de her kan være veldig gode for eksempel å ha til frokost. Så det er mye du kan gjøre med dem. Du kan kutte dem opp, ha i en suppe, du kan på en måte gjøre hva du vil med dem. Så 10 kroner for sånne ting er utrolig bra, synes jeg. Så kjøpte vi bare en first price alternativ av hvitløksbagetter som vi skal ha til pastasalaten. Jeg fant stekt stek på tilbud. Da kostet det 24,28 for ganske mye stek. Det er et annet tips jeg vil gi dere. Når du er ute og handler, hvis du liker mye forskjellig pålegg, så velg hvilke pålegg du skal ha den uka utifra hva det er tilbud på. Sånn som hvis den her ikke hadde vært på tilbud, så hadde ikke jeg kjøpt det. Da hadde jeg heller kjøpt et annet pålegg som det var tilbud på.
Så det er også en veldig kjekk måte å spare penger på, og så får du litt variasjon i pålegget ditt. Det var 2 for 10 på hakka tomater, så vi kjøpte bare de her fra Eldorado som kommer i de pappkartongene, og de kan du da huske å sende inn og returnere og sånn, hva heter det? Kildesortere heter det. Så kjøpte vi en med linser. Den her tror jeg var ikke på tilbud, men den kostet bare 11 kroner eller noe sånt nå. Ja, 11 kroner. Så hadde de kremost på 10 kroners marked også. Dette er veldig greit for meg, som Guro nevnte i sted, å ha med på jobb. Vi var også innom bunnpris. Der ble det ikke så stor handel. Vi kjøpte bare 2 ting. Bunnpris har også et sånt billigmerke, sånn som Meny, Kiwi har First Price, Coop, Ops og sånne ting har det, Coop Extra, eller hva det heter for noe. Og Rema har Rema-merket sitt. Så har da bunnpris bunnprismerket. Og det, da får du produkter til billigere enn andre ting. Jeg viste litt fram i en av vloggene våre hva slags produkter jeg fant, sånn, ikke alt selvfølgelig, men noe av det. En annen ting var at de hadde en stor pakke med spaghetti til 10 kroner. Og så kjøpte vi også en pakke med boil in bag byggris som vi skal ha i en suppe. På bunnpris så hadde de også sånn kalender som du fikk gratis ved kassa. Dette er en fin og grei måte å skaffe seg en kalender på hvis ikke du har penger til å kjøpe en hel kalender. Så har du en veldig lett og enkel, og egentlig ganske fin synes jeg da, kalender på den måten her. Det var matinnkjøpet vårt for denne gang, sammen med noen tips. Vi håper dere synes det her er morsomt å se på, og at dere kanskje får litt tips til hvordan dere kan spare litt penger. Trykk liker hvis dere likte videoen, abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!